Vi i Norge, vi kom jo et helt 100 år efter den danske Holberg-tradisjonen. For det var først i midten av 1800-tallet at man altså kom og hadde norske begavelser som skulle spille på scenen. I Bergen hadde de heller ikke, og i Kristiania, ikke hatt annet enn gjestespill utefra. Og så oppstår altså Olav, eller Ole Bull. Og så sier han, vi må da få norsk teater i Norge. Og så viser det seg at i Bergen, der er det født begavelser. Der oppstår en Johannes Brun, den største norske skuespiller for sin tid. Enestående begavelse med hjertet på rette sted. Var ikke for ingenting at Bjørnson til slutt telegraferte til ham ved et jubileum. Hjertet er geniet i din kunst. Det var Johannes Brun, og han var den første skuespiller i verden som nasjonen reiste et monument over. Et monument som i dag ikke er oppe på Karl Johan, men det kommer vel opp fra dypet en gang, håper jeg. De står jo nede nå der og venter på tur. Jeg håper han har selskap med fru Dybwad, hun er heller ikke kommet frem. Hun har også befunnet seg mange år i dypet. Men du verden, av det dype og så videre, det er jo Ibsen det. Nå, jeg skal komme tilbake til Holberg. Vi har jo hatt utmerkede Holberg-forestillinger i Norge. Og selv i dag, fremdeles er Holberg levende på scenene, især i Danmark og i Norge. Vi har nettopp feiret Holberg-jubileet i Bergen med en glimrende forestilling satt i scenen av Ketil Bang-Hansen. Og det var en stor opplevelse for meg, som også har spilt rollen, å se det så morsomt og idérikt satt opp. Med Jordal som den stundesløse og mange andre ypperlige krefter i rollene. På Nationalteatret spiller i øyeblikket Rasmus Montanus, Fjernsynsteatret har hatt sine Holberg-forestillinger. Alle sammen gjør sitt for å hylde vår store landsmann. Og det synes jeg er forferdelig morsomt og hyggelig å tenke på. Jeg hadde som sagt bare tenkt meg å lave noen replikker. Jeg glemmer jo ikke at min far, som altså den første store Holberg-forestillingen jeg opplevet i Kristiania, det var da Den Sundesløse. Det var i 1911. Så jeg var bare 9 år gammel, men jeg husker det, for min far spilte med. Vi hadde en vidunderlig filgersei, det var Harald Stormoen, den største karakterskuespiller vi hadde på den tid, vil jeg tillate meg å si. Og han spilte da selve Den Stundesløse, og min far spilte Olfux, som er en meget vanskelig og meget fordringsfull rolle, med lange rimser på latin og tysk og fransk og hva det nu er. Han spilte nå den rollen, og... Så hadde de en bedårende dame som spilte Pernille. Det var arkitekt Henrik Bulls frue, fru Mette Bull. Hun var et yndig menneske og en strålende og levende Pernille. Jeg var bare 9 år, men jeg frydet meg over hennes figur. Hun hadde de formene som en virkelig rikt utstyrt kvinne bør ha. Hun var påklett sånn litt lettferdig som man jo skulle fra Holbergs tid. Man fikk se det meste. Og ante liksom resten, og selv jeg med mine 9 år, jeg ante alt sammen. Det var liksom mitt første inntrykk av kvinnelig charm. Deres vidunderlig var hun. Og som sagt, bysten var perfekt, og i grunn fullt berett til når som helst, hvis det kom et lite ammebarn, så kunne det bare legges frem der. Hun behøvde ikke å røre på kostymet, det var der alt sammen. Fullt ferdig til bruk, altså. Så det var Mette Bull, jeg glemmer henne ikke. Sånne skjønne linjer er det jo ikke så ofte man ser. Jeg har jo vært heldig. Jeg har jo hatt deilige medspillende da. Det er ikke mulig å glemme Åse Byes figur. Det er ikke mulig. Jeg får si det som det er. Men så hørte jeg da som liten gutt at min far gikk der og arbeidet. Og pugget på disse rollene som jeg tenkte noe så fortvilende. Det tok jo uker, det tok jo måneder å lære disse vanskelige rollene, særlig når det var Holberg. Og jeg tenkte med meg selv, en ting skal du aldri i verden bli, og det er da skuespiller. Alt annet. Jeg var også mest interessert for farver og musikk og dans og alt mulig annet. Nei, skuespiller og lære ut og stå på en scene og snakke og sånn, det skulle jo aldri bli min verden. I alle fall skulle jeg aldri spille Holberg. Det var jeg helt sikker på. Det ville jo si det samme som å pugge lekser hele resten av livet. Det hadde jeg nok av på skolen, så det var jeg ikke noe lys. Så nei, den fremtiden var stengt for meg, mente jeg.